Sí. Bueno, deja ponte en el... Dumpster room. Mira. Jaha, men den, de steinen trekker jo vatt til seg jo. Han drar vatt til seg, ser du? Men den steinen der drar jo vatt til seg. Ja, den her gamle, ja. Ja, den gamle, ja. Det er samme. Det blir, ikke så gamle alle sammen, da? Ja, den, er gammal. Ja, men de her da? De er like gamle. Jaha, så... Den er tvättad, den er målad. Jaha, hvor lenge, hvor tid målet den? 30 år. Ha, sant det? Ja. Er den 30 år den nå? Mm. Hvor gammel den er? Den her pannen er fra 76, men den står seg 30 år til. Ja, men hvor lenge, du målet 76 det? Ja. Så, se, hur kan vi lite på det? Ja, ja, visst. 76, ja, men over 30 år siden. Det var fantastisk. Det er snart 40 år. Ja, men det her går ikke, det var fint du. Ja. Hva koster hver kvadratmeter? Hva er... 139. Legger du om? Er det med? Det er med allting. Tvett, her ser du. Tvett, forsikring og måling. Du legger det selv altså? Ja. Å faen, det er noe nytt altså. Hva gjør han der for noe? Han tvetter. Hva? Han tvetter. Han presser steden på plass? Ja, det er, jo høytrykks. Bare vatten. Det kommer seg. Ja, så er han. Fikk en her, se. Da kommer de. Da fikk du også, ja. Det får jeg også. Ja, da har vi alle sammen. Ja, men da kan vi tenke... Det er holdbart til 100 år her, kanskje? 30. Ikke bare 30? Ja, men hvis det blir 110 år, hva så? Skal vi sitte tak da, mener du? Ja, men får, ja, så lenge holder du ikke pannen her, da får du sikkert byte da om 100 år. Aha, ja, det. Takk, takk. Hva heter du, sa du? Fredrik. Du er riktig skøyer, du, tenker. Ja, det er jeg. Ja. Takk.